statskassa. Opplevelse. Men de spiller jo for faen. Det største opplevelse på Hammerbanen. Uten tvil. Nei, det var en vanvittig følelse. Men det faktisk sant, er det ikke det? Kjetil Øygarden, hva føler du nå? Nei, så det er så mye følelser, det er så mye hardt arbeid, det er så mye... Ja, jeg så stolt, og det så gøy med de her guttene, og det ikke hva jeg sier, jeg bare så lykkelig. Så det her har brent for mange med meg, så det å lykkes, det jo bare unikt. Så. Dere har nådd målet deres? Ja, vi har det, og det... Nesten ubegripelig. Det var jo litt håret til mål, og noen mange som kikket litt på oss, men når vi jobber beinhardt og nå målet, da det er urettelig følelse. Det er bare så fantastisk. Så. Gratulerer så mye, Kjetil. Ja, tusen takk.